Jeg er faktisk sykt spent på hvordan dette går. Veldig nervøs. Kjenner pulsen? Nei. Å starte en ny jobb kan både være skummelt og spennende. Vi har fulgt 7 nyansatte gjennom deres første år i PwC, og blir kjent med både dem og arbeidsplassen deres. Her skal de knytte vennskap. Jeg tror det blir et veldig bra år. Og oppleve mange nye utfordringer. De hadde kanskje mer trua på meg enn jeg hadde på meg selv. Dette er The Associates. Jeg har fått jobb i PwC og skal jobbe i consulting, og det tror jeg passer meg midt i blinken. Ydmykt. Hei, jeg heter Maren og starter som nyansatt i PwC Deals nå til høsten. Mitt navn er Bram Van Ostrøm, og neste uke starter jeg i min nye stilling i avdelingen Assurance hos PwC Tromsø. Da har jeg akkurat fått tilbud jobb på PwC. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Det er en veldig spesiell følelse. I had 2 interviews and they went quite well, but still I feel very flattered to get the job. And I'm super excited. Kjenner at jeg litt spent, for å si det mildt. Men jeg tror egentlig det blir veldig gøy. Det blir gøy. Nå det 3 dager til jeg skal begynne å jobbe i PwC. Jeg kjenner at dagene går veldig fort nå, og jeg har veldig mange tanker. Prøver å tenke på at jeg bare gleder meg. Jeg akkurat nå på Oscarsborg festning på jobbtur med Forsvaret, som jeg jobber i nå, og ja, prøver å fokusere på det for å bli minst mulig nervøs. Da jeg fikk vite at jeg hadde fått jobben, ble jeg veldig, veldig glad. Klarte nesten ikke å svare. Jeg visste ikke hva jeg skulle si. Jeg husker at jeg bare var helt i sjokk. Jeg hadde en god følelse. Synsintervjuene var veldig hyggelige. Overraskende hyggelige. Jeg har liksom sett for meg at når du skal på intervju, så skal du liksom bli grillet, og at de som intervjuer er veldig kyniske og strenge og ja, leter etter feil, men det her var ikke sånn. Så jeg hadde jo et veldig godt inntrykk etter intervjuene av PwC, da. Men jeg visste jo ikke hva de tenkte om meg. Så da jeg fikk jobben, så ble jeg veldig, veldig glad. I forkant av oppstarten i PwC, så er jeg litt spent på hva de forventer av meg, egentlig. Hva de forventer av hvilken kunnskaper jeg har fra før, og hvordan opplæringen blir i forhold til det. Hvor lang tid går det før vi begynner å arbeide ordentlig med revisjon, da, som jeg skal jobbe med, eller andre ting, og hvor mye opplæring er det. Det er jeg veldig spent på. Men jeg har allerede fått en fadder, da, og det synes jeg er veldig gøy. Og han som er fadderen min, var faktisk fadderen min når han så startet på UiA. Så vi følger hverandre tydeligvis hele livet. Det blir uansett bra, tror jeg. I morgen er første arbeidsdag. Jeg er veldig, veldig spent, så her har jeg hengt frem alternativer til klær. Jeg har lagt frem sminken, så den skal være lett å finne. Og jeg gleder meg egentlig skikkelig til å bli kjent med de andre, og det er spenning i lufta. Jeg ble kjent med PwC da jeg fikk være med dem til Lofoten på PwC Challenge. Og etter det ble det egentlig veldig tydelig for meg at det er der jeg hadde lyst til å begynne å jobbe når jeg var ferdig å studere. Jeg likte folkene, jeg likte kulturen og måten de forholdt seg til hverandre, og det var gøy, men seriøst. Jeg har alltid tenkt at jeg er kanskje litt tjollete og tullete og opptatt av at det skal være morsomt, da, ikke bare seriøst. Og så har jeg en filosofi om at man kan lykkes på den måten, da, i arbeidslivet.
Jeg skjønte at det var plass for sånn, ja, sånne som meg da jeg var i Lofoten, og jeg kjente meg igjen i de andre som var der, de som representerte PwC. Så det overbeviste meg. Mine forventninger er egentlig ganske høye. Jeg håper jeg får lære mye nytt og bli tatt på alvor tidlig, og travle dager og mye å gjøre. Måten jeg bygger relasjoner på tror jeg er ganske personlig, så jeg lurer på hvordan det er å bygge relasjoner til kollegaer, om man blir venner da, eller om det er en annen måte å bli kjent på da. Jeg har ikke så mange venner igjen her i Trondheim nå. Så jeg håper jeg får et stort nettverk og at vi kan gjøre mye gøy sammen her oppe da. Jeg har gjort de forberedelsene jeg kan gjøre. Har funnet frem hva jeg skal ha på meg. Ellers er det å lage en plan for hvordan jeg skal komme meg dit tidsnok. Dra hjemmefra 7.45. Tror det går akkurat med gangavstand mellom Jernbanetorget og PwC. Så det stresser meg litt. Får nok ikke sove med en gang, det tviler jeg på. Men ja, i hvert fall prøve og satse på at det blir en bra dag i morgen. Så da tenker jeg at jeg sier godnatt. Nå har jeg ordnet meg og gjort meg klar. Jeg kjenner at det knyter seg veldig i magen. Nervøs. Denne havregrøten får jeg ikke ned. Så da ble det noen skjer med havregrøt i dag. Da går jeg ut døra. Vil jeg egentlig bare komme meg dit og vite at jeg har møtt opp på riktig tidspunkt. Klar for første dag. Og så tror jeg det meste vil føles bedre når man er i gang. Veldig nervøs. Kjenner at jeg sliter litt med å formulere setningene mine. Og kjenner pulsen. Det er nok fordi jeg har veldig respekt for de menneskene jeg skal møte og den jobben jeg skal gjøre og alt som skal skje. Litt sånn æresfrykt, kanskje? Nei. I neste episode. Det virker som jeg er den eneste som kommer alene i dag. Det er litt ekstra skummelt. Nå skal jeg snart gå for å møte de jeg skal begynne å jobbe med for første gang. Det kjennes veldig rett å være her. Det føles helt riktig. Det virker enda litt sånn uekte at jeg faktisk har fått en sånn ordentlig voksenjobb da.